Åse Evjen sliter med hjertetrøbbel og har fått et nettbrett hvor hun selv kan rapportere inn meldinger om hvordan hun har det, gjennom en løsning som kalles HelsaMi Pluss. Så kommer det der en tre spørsmål da. Om pusten er som vanlig, eller bedre, eller bra. Og når den er som vanlig, så trykker jeg på bra. Så det andre er aktivitetsnivået. Om det er bra eller litt dårlig. De må ha flere pauser enn vanlig. Det må jeg jo ha hvis de tenker på for eksempel at jeg har vært 50-60 år, eller at jeg er snart 90. Men etter alderen og dem og sånt noe, så er jeg jo veldig bra. Altså, denne sykdommen følger det med angst. Og når det at jeg får den angsten, så føler jeg at nå må jeg gjøre noen ting med nettbrettet. Og det er mange ganger jeg kan skrive på nettbrettet uten å sende det. Jeg synes det er godt bare det. Og det er sånn trygghet når det er noen ting, og at de ringer meg tilbake, og jeg får snakke med dem, så blir jeg jo bra. For jeg er jo alene, jeg bor jo alene. Og da er det liksom manntesten at man ikke har noen å snakke med. Man bare har noen å snakke med. Så blir det bedre. Vi ønsker jo at innbyggerne våre skal få bo hjem lengst mulig. Vi ønsker å gi dem tjenester som gjør at de føler trygghet. Som gir økt livskvalitet. Vi tror også at trygghet gir mestring. Med å tilby en sånn avstandsoppfølging, så har de et sånn, de har hjelpeapparatet litt i kulissene. De har både medisinske og ikke-medisinske tiltak avklart med lege i hjemmet. Og de har helsepersonell til å hjelpe seg å ta de rette valgene den dagen. Da. Også fastlegene i Trondheim er koblet på prosjektet med avstandsoppfølging. Tanken er jo den at vaktsentralen skal kunne motta meldinger fra pasienten med en ganske presis observasjon av tallverdier for ulike målinger, og med en mulighet for å kunne sette dette her inn i en referanseramme. Og så kan vaktsentralen kunne ta kontakt med fastlegen etter behov. Og særlig i forhold til de diagnosene der medisineringen er variabel, avhengig av dagsform, så vil vi kunne trekke mye gevinster. Forhåpentligvis og sannsynligvis kan vi redusere sykehusinnleggelsene, vi kan korte ned sykehusopphold, og folk kan ha gleden av å kunne klare seg hjem med litt assistanse.